Fortell om Inviter. Ja, altså, Inviter, jeg bodde i USA en periode, og da var noe som, dette tilbake i 2004, og det var noe som het Evite, kan du huske Evite? Nei. Det var en nettsted for å invitere vennene til fest, dette var før Facebook, som skulle ha en fest, så skulle du liksom sende ut en invitasjon, og skulle få tilbakemelding om hvem som kom. Og denne håndterte alt dette, så alle mine venner brukte Evite i USA. Så tenkte jeg, dette kan jo jeg lage i Norge. Ja. Så lagde jeg Inviter.no, jeg var den eneste gründeren, jeg gjorde designet selv, jeg gjorde utviklingen selv, support, markedsføring, alt. Så tok det helt av. Det er millioner invitasjoner som er sendt med Inviter. Kult. Og så kom Facebook. Så, men den fortsatt i bruk. Jeg solgte det til et selskap i DNB. Så den fortsatt i bruk. Ja. Jeg tror jeg brukte den i forrige fjor. Ja. Da var det julebord for menn, som er vennegjeng. Da brukte jeg Inviter. Og så brukte jeg den på mitt eget 40-årslag, så brukte jeg også Inviter. Så kult. Veldig kult. Veldig.